Øving 6, oppgave 5e. Her er vi bedt om å tegne inn tetthetsfunksjonen f av x bar som funksjon av x bar. En liten skrivefeil her, det skal være x bar der og x bar der, så det kan dere notere dere. Og når vi oppgaven får oppgitt av f av x bar ved tyngdepunktet ved forventninga e av x bar er 0,45. I tillegg til det så trenger vi at forventninga av snittet er 0,75, som vi har fra oppgave 5b, og at variansen til snittet er 0,0026. Når vi skal plotte en normalfordeling, så er det faktisk standardavviket vi behøver. Og da må vi regne ut det selv, som er kvadratrotet av 0,026, som blir dette tallet. Når vi skal plotte en normalfordeling, så ser den typisk sånn ut. Og dette er en figur fra kompendiet. Og da ser vi det at det er tre ting vi må huske på. Det ene er den høyden her. At den kommer riktig ut. Det andre er at tyngdepunktet er på rett sted. I dette tilfellet så er myen lik 3, og derfor ser vi der. Og det tredje og siste punktet, det er bredden. Og det er standardavviket sigma. Og i dette tilfellet her så er det 1,4, og det ser vi at stemmer sånn noenlunde. Fra 3 og litt under midten der, og da blir det 1,4. Så de tre punkter, høyde, tyngdepunkt og bredde, må være på plass. Og med det i bakhodet så blir resultatet det her, nemlig at siden forventningen av snittet er 0,75, så må vi være her. Siden høyden på funksjonen ved toppunktet var oppgitt til 0,45, så må høyden gå så langt opp. Og ikke minst, det tredje og siste punktet, er at standardavviket er veldig lite her, derfor så blir den figuren her veldig smal. Og i prinsipp så vil den her faktisk gå til uendelig bortover her, og til uendelig bortover her, men der blir den såkalt eksponensielt liten, altså eksponensielle halene, blir veldig, veldig små, eksponensielt små, altså neglisjerbare i praksis. Så det viktigste er det som skjer på midten her, og da må vi som sagt huske på de tre tingene, høyde, 0,45, bredde, ganske liten i dette tilfellet, og tyngdepunkt, 0,75.